Nei, men det veldig kult med de vinduene der borte. Se her, ja. Kult, ja. Ganske fint. Her har det fint av bildetre. Tror du ikke det? Ja. Her satt jeg og røyket hasjis. Ja, det stod her. Her er en liten sandsjø. Kan vi se her. Nå må vi fly da. Her igjen. Wow. Kult. Og det var sove... Sovesal. Ja, det folk lå bare sånn bortover, liksom. Ja, fy søren. Se her. Hva står det der da? Hvor hengelåser er tatt ut. Faller og slår ned. Det er langnøkkel og drei to ganger. Heftig lås. Ja, wow. Det fett da. Dette kult. Ja, ja, ja. Se her. Det er kanskje det kuleste. Det ligger i en sånn her hvor det står. Ja, det må jeg si. Ja, hvor det står litt om. Kul. Grunn til reparasjonen. HP B, ja. Det på, ja. Hva skjer? Lukkesær. Jeg tror jeg skulle få et lukkesær, men det ville han ikke. Oi, oi. Det er rart med greier, vet du. Ja, det er sikkert høst. Ja, fin den peisen her, da. Den var ikke så dum. Så hadde jeg lagt alle nøklene som bare går av det bortover. Å ja! Så skikkelig creepy ut. Ja, det skjønner jeg. Se her, det er masse nøkler. Men nå ligger det... Hva er de her, ja? Alle låsesylinderne. Se her. Ja, se her, ja. Her er det åpent. Vi kan gå opp først, da. Ja. Kult. Hvordan er det filmrommet? Det er stille.
Det kult. Nei. Så kult. Intensjonen var god, men... Nei. Vinner rett og slett ikke. Så rart. Ja, det var veldig bra. Reser gjorde feil. Ja, den gikk. Her ligger det noen fri. Slutt greier. Ja, det bare den starter selv, liksom. Som helt svart. Hvor løft den var oppe? Det var overstå. Noen som har prøvd å være kunstneriske, men jeg synes ikke det var veldig imponerende. Veldig dårlig. Gammel kassaapparat, ja. Stille. Og sånn Drammen sist, faktisk. Det elsket jeg, husker jeg da jeg var liten. Sverget til Drammen sist, vet du. Jeg kommer da. Ja. Det er så synd mot taket. Ja. Det er morsomt da. Bare sånn. Sånn skal det gjøres. Ja. Man har litt humor. Det er viktig. Masse hyller. Hva må jeg si? Biblioteket. Det er Coca-Cola, står det. Jeg tenker kanskje de har hatt matvarer, kanskje? Ja, det må de ha, tror jeg. Det vil jeg tro. Åja! Her var vi stedet. Det var merkelig grunn, så var den der litt kul. Oi, oi, oi. Dette er fint. Fy søren. Wow, dette er jo heftig da. Her er det storsjekken, ja. Fy søren. Fantast. Ja, det er dritkult. Og at det flasser i taket der også er jo helt fantastisk. Se her, ja. Ja, tenk deg det. Dette er jo utstyr til flere 200 000 kroner. Fy fader. Her har de jo, ja, ikke sant?
Se på dette her da. Fy fader da. Ja, fungerer til og med. Det helt rått. Jeg bare begynner å lage mat. Jeg starter opp kjøkkenet igjen her nå. Superkjøkken. Det her da. Dårlig med vann. Det helt rått. Ja. Nå se. Den da. Se her da. Fy søren. Nå er det rett. Hva må jeg si? Det det skikkelig kjøkken da. Det det. Det det skikkelig kult, faktisk. At dette står den her bare, det helt rødt. Ja, hva gjør jeg? Men du kjenner den. Ja. Det veldig mange romansjer. Her står det noen sånne traller. Ja, det vel i hvert fall noe kjøkkenet har brukt, men det har sikkert blitt brukt i flere perioder. Tror du ikke det? Så her da. Så har du frys 1 og så frys 2. Ja. Og da er fryseren da. Den var rimelig svære også. Jeg har nok vært ganske mange hundre her faktisk. Ja, fryser da. Ja, da. Hunt deg når det var aktivitet her da. Det har vært. Oi, oi, oi. Så mange frysere. Det er jo helt sykt. Her skal ingen skal stjæle maten vår, liksom. Fy søren. Ja, det var de størrelsene også. Det er helt sykt. Ja, det er vilt. Det tror jeg det var. Jeg vet ikke om noen kommer og holder oss på selskap. Der, her har vi da. Og det var noen tanker da. Oh my god. Det var svære. Duvær. Oi, se på de gamle åndene her. Fy faen av det. Åpnet av brigaden i Sør-Norge. Ved brigadesjefen Oberst. Brannsetter. 8. september år 1962. Patronene. Samtale. Jeg får bare... Jeg hadde blitt overrasket hvis noen begynte å prate til meg nå.
Sånn fine. Ja, hester er nydelig, altså.